Mors, Birmingham ikke så varmt som du hadde håpet på, eller? Nei, jeg trodde det skulle være litt varmere, men fortsatt varmere enn Trondheim, så det greit. Dere fordi at dere skal spille mot Aston Villa i morgen. Litt om hvordan du ser på den motstanderen. Nei, jeg tror det blir en tøff motstand. Det blir litt samme som Ajax. De kommer vel til å gå aggressivt ut fra starten av, så vi må bare håndtere det, og så få til vårt eget spill etter hvert. Men mot Ajax så gollet du, Mors, og gjorde du også mot Fenerbahce 3 stykker, til sammen 4. Hvor mange blir det i morgen? Nei, i morgen så blir det nok til at vi vinner i hvert fall. Så, nei, det viktigste er jo at laget vinner, og hvor mange mål jeg skårer, så er det bare som en bonus. Men selvfølgelig har det vært artig å score litt. Men hvis vi skal være helt ærlige, så er vel Aston Villa favoritter på hjemmebane? De er det, men kan ikke undervurdere Rosenborg heller, så vi får se. Og Rosenborg stiller kanskje med sterkeste mannskapet man har gjort så langt i Next Gen Series. Ja, det ser sånn ut. Vi har med oss Jonas og Daniel nå, så det er et sterkt lag vi stiller, men det hjelper ikke hvis vi ikke er 100%, men det har vi tenkt å gjøre da, så det blir bra. Jonas er du vant til å spille med fra før, men Daniel Berntsen, hvilke forventninger har du til å spille med han? Jeg har jo spilt mot den i junior-NM tidligere, og han virket som en veldig god spiller, og stor spilleforståelse, så jeg tror det blir ganske enkelt å spille med han egentlig.